at vi har deltakere fra hele verden som kan veldig mange ting og har mange ressurser, og det har vi lyst til å vise med denne åpne dagen. At folk som bor i Arendal får opp øynene for hva FN-byen Arendal betyr i praksis. Altså at det bor mennesker fra veldig mange ulike nasjonaliteter. Opp til 70 nasjonaliteter finner vi i Arendal. Og at man får opp øynene for at alle disse menneskene som kommer fra hele verden har med seg masse spennende kunnskap, ferdigheter, masse ting vi kan lære. Og at folk kommer i kontakt med hverandre, det er kanskje det aller viktigste.